Vi er tilbake igjen nå. Sommeren er over. Sverre Lunde Pedersen. En av Norges desidert beste idrettsutøvere. Skøyteløperen har vært i verdenstoppen i et tiår og står med både VM og OL-gull. Vi skal følge Sverre fra hjemkomst Beijing til hans nye mål, som er VM i Incel 2024. Vi skal bli bedre kjent med idrettsutøveren Sverre, familiemannen Sverre og menneske Sverre. En helt unik innsikt i livet til en av tidenes beste skøyteløpere. Dette er Sverre Lunde Pedersen. Maskin, levende maskin. Tonen endret seg nå, så prøvd før sommeren. Ja, han gjorde det. Han har overbevist meg. Han er en udødelig type. Det er 800-1200. 800 på 27 blank. 1200 på 28. Fem av hver. Så det blir deilig. Sommerisen var egentlig, det var en positiv samling for min del. Det var jo egentlig min første samling der jeg hadde hardøkter for sommeren. De første hardøktene for sommeren. Så det var tøft å komme i gang, men likevel fikk jeg gode svar. Jeg var jo veldig spent på hvordan kroppen håndterte høy intensitet igjen. Nå gikk vi 7-1-6-6. Så det er fort nok. Vi har lagt opp vår- og sommertreningen litt annerledes i år, med veldig mye rolig mengde. Eller egentlig kun rolig mengde. Så det var veldig spennende å se hvordan kroppen responderte, men jeg synes det fungerte bra. Og samtidig så må jeg være tålmodig og ja, tenke at dette er en langsiktig prosess som jeg forhåpentligvis kommer til å stige gjennom hele vinteren. Sverre har alltid vært sånn at i starten av sesongen at han hadde noe å gå på, men det kom seg ganske fort når vi kom i gang. Og jeg, nå ser jeg i trening at det skjer det samme. Ja, det kjenner jeg har godt tempo på is i dag, men målet er å få kontrollert økt 2-2. Det er i hvert fall ikke for høyt. Det er bra. Da kan vi øke litt. Målet er å ikke komme over 3,5 i dag tatt. Så vi får se. Etter ulykken i fjor så har jeg vært mye mer bevisst på intensitetsstyringen. Og det ga meg veldig rask utvikling i fjor, og jeg tror at det er mye av grunnen til at jeg klarte å være på det nivået i OL som jeg klarte da. Så det har jeg tatt med meg videre i år, og er veldig bevisst på det. Og så samtidig prøver å utfordre litt av og til, og ikke være helt låst, men jeg er jo på tampen av karrieren, så for meg er det viktig at ikke noen økter blir, kan du si, gjort feil da, kan du si. Så samtidig som jeg må tørre å utfordre meg selv. Siste drag? Ja. Får vi se hva den gir. 3-5. Happy? Det var bra det. Hva var det jeg sa i sted? Ja, det var 3-5, ikke? Mayweather with the defense. I don't care what a critic got to say, I got him picking up the pieces. Doubt me, you really playing with your life, I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitting for it cause you all cap like. Hold up, I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this, go up. You know it's all net when it go up. Så er det to til. Jo, men det er et halvt.
Han begynner å dra på året i forhold til resten av gjengen på laget nå, men nei, han er fortsatt like ung og sprudlende han, i hvert fall i huet, så det, han er selvsagt, det er jo en aldersforskjell der, og vi vet jo det at det tikker mot hans siste dag, og det sier han selv, han har ikke 10 år hatt med skøytekarriere han, så det, vi nyter hver dag vi kan jobbe, så har det kjempeordet, og du merker det dessverre har familie og har det voksenlivet da, som ingen har på laget har fått enda, så det, du merker at han er en del eldre slik sett, men da han er med skutta, så er det skutta liksom, da har vi det kjempeordet til jobbes. Stor gutt, men skal ta ansvar om noen år. Ja, det er en kjempefin gjeng, og jeg trives godt med alle sammen, så det, ja, det er bare kjekt å holde seg litt ung litt lengre. Ja, sommerløpet var en, ja, det var en, et tøft løp. Det var tunge forhold i Vikingskipet den dagen med høy luftfuktighet, men jeg gikk jo mot Sander og prøvde å utfordre og være med han så lenge jeg klarte, og han var litt for sterk på de siste rundene, men jeg følte at jeg fikk ut det jeg var god for den dagen. Så en, ja, en godkjent, et godkjent løp og et steg i riktig retning, så er det alltid. Jeg følte jo selv at kapasiteten min var litt for svak, og det var egentlig ikke så overraskende heller, så det må jobbes med videre. Det blir jævla vondt. Ja. Hadde du 5-2 da? Hadde du 5-2? Ja. Ja, fint da. 4-9 da. Jeg har jo egentlig vært litt sånn tvilende etter skaden, men jeg har jo sett både i fjor og ser nå at han er faktisk tilbake. Og nå er han allerede i en form som er på høyde med det han var når han var på sitt beste. Så, og det er fortsatt en stund til vinteren, så jeg tror at han kommer tilbake. Ja, det går bra. Har vi gjort alle øktene som skal. Vi er frisk og rask, så i hvert fall frisk. Ja. Jeg er bare frisk når jeg er på samling. Du gjør alt for rask, ja. Så er jeg syk hjemme. Noe av det tøffeste biten med å være pappa til en som går i barnehagen er å holde seg frisk. Spesielt første år i barnehagen er mye infeksjoner og sykdom, så vi prøver jo å legge en plan på det utover nå, utover høsten og vinteren, om at er han syk, så kan jeg på en måte ikke være alt for tett, spesielt hvis det er noe viktig som kommer da. Vi var liksom forberedt på det at når vi skulle få barn, at det var ikke aktuelt at Sverre skulle være våken på natten, eller ta liksom de tunge tingene der. Så man prioriterer jo sånn at da er det jeg som gjør det. Men vi har jo vært heldige der da, at det har vært en lett jobb for meg også. Jeg tror det er det beste for alle parter, for å gå syk gjennom vinteren, da er det ikke så mye jeg får gjort. Så da blir det hverken eller. Så ja. Jeg synes jo også at han er veldig flink, sånn som her hjemme nå, så står vi opp. Og når han er hjemme, så er det han som smører mat til Svein og følger han i barnehagen stort sett. Og så etter det så har jo han hele dagen egentlig, der han kan trene og hvile og spise. Sånn at da får han, ja, de timene han trenger til å trene og uten at det blir så veldig mye avbrekk der. Ja, nå skal vi gå litt rullekjøtt her. Jeg har bukket en stormølle her. Og da får man bare bære utstyret til denne kameramannen først. Man skal jo trene han også. Nei, altså, hvis det regner, som det ofte gjør i Bergen, så kan vi ikke gå på rulleskjøtter, for det blir for glatt for hjulene. Og som regel så kan jeg gå inne på en stormølle ved høyskolen i Bergen, eller ved Olympiatoppen i Bergen, og
Men denne gangen så var det tydeligvis noen vifter eller et system, luftsystem som ikke var på, og det var fuktig og glatt på mølen. Har du glemt av vannet? Ja, det er kul her. Lungen har vasket mølen. Og da er den ganske fuktig. Så når jeg kommer med mine hjul her, så er det ikke noe grep. Så det var ikke helt etter planen. Jeg får ringe sjefen da. Jeg tror en utøver på den alderen, det er bra å få mer ansvar selv. Og selvfølgelig er det en samspill mellom meg og han og Olympiatoppen. At vi får han på sitt beste igjen. Og jeg har veldig mye tro på det. Ja, han stemte ja for lavarbeid. Det ble på en måte et nytt alternativ til alternativet. Som ble en fartslek, eller litt sånn lavarbeid, som vi kaller det. Så, ja, jeg har jo blitt vant til å måtte endre litt. 15 sekunder sidehopp høyre, 15 sekunder sidehopp venstre, og 15 sekunder inn. Litt vått, men ellers gikk det bra. Peder sender meg alltid sånne videoer av årene sine. Dette for 3 år siden. Nå mener han at han har blitt... Nå har han jo blitt litt mer markert. Jeg har ikke så mye. Det er ikke så mye. Det ble en bra økt, det. Selv om stormøllen var... våt eller glatt i dag, så fikk jeg få gjort en bra eller arbeidsøkt i regnet. Det kan jo føles ut som at du er på en nedadgående kurve, og på en måte over det beste, men jeg velger å tro at det systematiske jobben jeg gjør nå, og har gjort siden ulykken, skal få meg tilbake igjen. Og aller helst bedre enn det jeg har vært før, og det er det som er målet, det er jo derfor jeg velger å gå videre på nye år med satsing, så ja, det blir jo det gjenstår å se. Jeg skal i hvert fall gjøre den jobben jeg kan for å klare det, og så får vi se. I neste episode av Best 1.